kampens oppstart. Håkon Laksensveda Sandnes. Gabriel Mortensson Ernsjø BMX. Markus Hetland Klepp. Douglas Pettersson Lerum. Tommy Nien Gressvik. Silje Glosvik Fiskebæk Sliland. Henrik Apeland Sandnes. Og Fabian Albin Kungsbakka. Der vi i gang, og det tett mellom de første her. Men det Håkon Laksensveda som har en liten helse side om sidevaks på Markus Hetland. Her kjøres det fort, det Håkon, det Markus. Så det Gabriel Mortensson som var på den tredje. Men i føringa med Håkon Laksensveda foran Markus. Så det Gabriel Mortensson på den tredje, det ser ut som det blir rekkefølgen. Det blir seier til Håkon Laksensveda og Sandnes.